Jeg er nå på Rock'n'Roll Cruise på Color Line, og jeg har generalen for Rock'n'Roll Cruise foran meg, og du heter? Steinar Kalander. Slik at rockabilly er en egen sjanger innenfor rock'n'rollen? Ja, jeg vil påstå det, fordi at det er rock'n'rollen, når rock'n'roll kom på 50-tallet, så, altså det er veldig vanskelig for folk å se forskjellen, men den er spilt, rockabilly er spilt på en spesiell måte, man må tenke de første platene til Elvis på Sun Records, hvor det er kontrabass som er i bruk. Kontrabass, når man spiller kontrabass, så gir det en spesiell rytme, og det gir en spesiell rytme til et spesielt gitarspill, og en litt spesiell trommestil, slik at det blir en veldig distinktiv musikkform innenfor det store myldre av rock'n'roll-stiler. Chuck Berry for eksempel, som er sånn derten, straightforward rock'n'roll, elbass, er ikke rockabilly, for det er ikke den der spesielle musikalske stilrytmen inni der. Men med da årene så har jo da rockabilly er et navn som har vært gjentatt og gjentatt og gjentatt, men det ble stort egentlig mest på begynnelsen av 70-tallet, når en fyr borte i USA relanserte en del 50-tallsartister og begynte å snakke om rockabilly. Da ble det som begrep lansert veldig sterkt. Rockabilly som begrep på 50-tallet er ikke så fremme i lyset som rock'n'roll. Rockabilly er jo et resultat av countrymusikken og den svarte bluesmusikken, rhythm and bluesmusikken, og swing big band area, altså alle disse tingene som var på 40-tallet møtes jo og smelter seg sammen i det da Elvis greide å blande det. Det første Elvis gjorde var jo å covre en masse amerikanske svarte blueslåter og noen countrylåter som hadde rocka opp. Det gikk mye fortere, og så begynte man med denne her kontrabassrytmen hvor man dro strengene litt hardt ekstra, så det var en veldig sånn punchy rytme. Og så fikk man en folk som Carl Perkins som la en veldig typisk kontragitarspill i rockabillyen. Så rockabilly er veldig det trioformatet med kontrabass, gitar og en tromme. Og kanskje ikke tromme helt tatt, sånn som Elvis da gjorde til begynnende. Så det er en veldig spesiell musikkstil oppe i det store rock'n'roll-formatet. Som med året på en måte har sprunget ut som en blomst og blitt et stort internasjonalt miljø. Thank you.